Veten, den har vært utsatt for store endringer. Bolaug, han ble tildelt Nobels fredspris i 1971, for han greide å krysse fram en ny vetesort på 60-tallet. Tenk dere om nå, pasteurisering fra 52, ny vetesort på 60-tallet. Så maten, brød og melk har endret seg veldig fra sånn 1960 og oppover, og det er ikke så mange ti år siden. Er det en av grunnen til at stadig flere ikke tåler det, fordi denne melka har endret karakter? Fordi veten som vi skal snakke om nå har endret karakter? Eller er det fordi vi har blitt mer følsomme? Eller begge deler, som jeg sa. Jeg tenker at når vi spiser den melka som da er såpass ødelagt, så vil det irritere tarmen vår. Og når du irriterer tarmen hele tiden, så blir du mer følsom. Og da vil flere og flere reagere. Og da kan du si, ja, men du har blitt mer følsom. Ja, men hvorfor har jeg blitt mer følsom? Jo, fordi melka er ødelagt. Ikke sant? Sånn at det blir, hva er høna, hva er egget? Det blir en vond sirkel. Og sånn er det med veten også. Han greide å endre fra tokorn til firkorn, og det betyr at i stedet for at det er to rader med korn på akset, så er det fire, og da ble jo matproduksjonen fordoblet, sånn at det ble jo den grønne revolusjonen. Det ble mye mer mat til folk i verden, så sånn sett så det veldig bra ut på 60-tallet. Men glutene endret seg i denne prosessen. Gluten er jo det veldig mange reagerer på, eller rettere sagt så reagerer man på gliadine, som er et av proteinene i glutene. Det ble endret seg, det ble mye hardere. Og etter det så har det blitt hele tiden krysset fram nye vetetyper som er stadig hardere gluten. Og hvorfor det? Jo, fordi at jo hardere gluten er, jo lettere er det å bake seigt, godt, luftig brød. Og hvorfor er det så viktig? Hvis du har lang, god tid og du lager langtidshevet brød, så blir det seigt og fint selv om du ikke har veldig mye gluten. Men brødet skal bakes så fort at du må ha kjempehardt gluten for at det skal bli likt. Og det har mange konsekvenser faktisk. Andre kornsorter har også vært utsatt for endringer, men det er veten som er verstingen, og det er den moderne industriveten som vi egentlig bør være litt obs på. Og så dette harde glutenet som jeg sa gir gode bakeegenskaper. Seigt og godt brød med kort hevningstid, og på 60-tallet, er vi her igjen, så ble CBP-måten å bake brød på, den ble oppfunnet i England. Og da tok man varm luft som ble presset inn i deigen ved hjelp av store maskiner, sånn at brødet hevde veldig fort, sånn at man kunne steke det fort. Da heve brødene, altså når vi baker så skal vi først heve deigen, ikke sant? Så skal du bake den ut igjen, og så skal du heve den og steke. Det er sånn som i hvert fall jeg lærte å bake brød og rundstykker og wienerbrød og så videre. Mens nå så kan du blande. Du blander mel og vann og alle disse enzymene og ekstra gluten som man også har i. Les bak på pakkene, det står alltid tilsatt ekstra hvetegluten bakpå. Så da får du ekstra mye av det der skadelige hvetegluten. Så blander du det, og så bruker du denne bakeprosessen, så formes brødene med en gang, og så stekes de. Så det tar 1 time og 40 minutter fra korn og vann blandes til brødene er ferdig stekt. Derfor så er ikke de brødene bra for oss av veldig mange grunner som vi skal se på. Så er det tilsatt ekstra gjær. Jeg nevnte gluten, men også ekstra gjær for at det skal gå fort. Og gjæren vi bruker nå er ikke den naturlige villgjæren som er fra surdeigsgjæring. Det er en industrielt framstilt gjær som også kom på kanskje 40-tallet, jeg er ikke helt sikker. Men den gjæren vi kjøper, det er bakegjær, og det er ikke en naturlig gjær som kommer når korn syrner og lager heving av seg selv. Altså den surdeigsgjæren som er en villgjæring som er veldig bra for oss, i motsetning til den bakegjæren som er med på å nære feil type sopper i tarmen. Altså når du... Hvis du har, alle har vi Candida albicans, som er en av disse litt slemme soppene. Alle har vi det. Det er en del av normalfloraen. Men når du spiser mye gjær og sper på med hvete og sukker, så vokser Candida albicans veldig, og så får veldig mange problemer. Så fryktelig mange har problemer med brød av den grunn. Og hele bakeprosessen, som sagt, tar 1 time og 40 minutter. Og så har vi et såkalt stoff, holdt jeg på å si. Fitinsyra er ikke deaktivert.
Og hva betyr det? Altså, fitinsyre i alle korn, alle ting som skal spire. For hvis jeg nå et vetekorn og jeg skal spire på åkeren, så vil jeg gjerne ha alle mineralene. Jeg vil holde på mineralene mine, for når jeg skal spire, så trenger jeg de for å bli en kraftig plante. For det viktigste, altså, planter skal formere seg, frøene lages for at planten skal vokse videre, for å si det sånn, eller arten skal fortsette å vokse. Og denne fitinsyra blir deaktivert når kornet blir fuktig, for da tenker kornet, å ja, nå er jeg kommet til jorda, nå er jeg fuktig, nå skal jeg spire, så nå kan jeg løsgi magnesium og zinken og alle mineralene mine. Men det tar noen timer. Sånn at når du bruker langtidsgjæret brød, så er fitinsyra deaktivert, og vi kan få mineralene opp i kroppen. Når brød blir bakt på 1 time og 40 minutter, så er ikke fitinsyra deaktivert, sånn at vi får ikke de mineralene opp i kroppen. Så du kan egentlig ta kneipen du kjøper på Rema, så kan du putte den rett i do. Eneste forskjellen er at du blir ikke mett. Det er ikke fullt så ille, for vi tar selvfølgelig opp noe næring, men det er veldig mye som vi ikke får tatt opp, fordi at fitinsyra holder på næringen. Og så i tillegg da, så er brødene tilsatt enzymer som sjelden står på pakka, og som har ukjent virkning. Og så er de tilsatt emulgatorer og fortykningsmidler. Og så har vi jo juksebrød, da. Det står at steinovnsvakt, surdeigsbrød står det på pakka. Så snur du brød, og så ser du vettemel, gluten, gjær. Ah, ja, der står det, ja. Tørka surdeig av hvete. Akkurat, ja. Så det er en bitteliten dash som er surdeig. Og så har de heller ikke, hvis det er rent surdeigsbrød, så har de heller ikke hatt all kornet i vann lenge. All kornet lages veldig fort, så dasher du bare på litt surdeig, for det er noen folk har skjønt at surdeigsbrød er sunnere, så derfor så står det at det er surdeigsbrød. Men det er bare juks, som regel. Og Rema 1000 tar helse på alvor, fordi at saltinnholdet er redusert med 13,4%. Men hva inneholder det da? Jo, det inneholder vann, vetemel, sammalt rug, sammalt hvete, solsikkekjerner, hvetegluten ekstra, rapsolje, salt, gjær, sukker, to typer emulgatorer som ikke er så bra for tarmen, malt, tørka surdeig av hvete og enzymer. Der ser du, det er sunt, for det er surdeigsbrød. Tørka surdeig av hvete. Og hvis vi vet det er 13,5% sammalt hvete, så kommer alt det som kommer etter her er mindre enn det. Sånn at tørka surdeig av hvete, det er mindre enn kjemiske emulgatorer også, så det er ikke noen stor del av det brødet. Så det er juks og bedrag. Og hva som er så ille med gluten da? Jeg sa at det var gliadin i gluten vi reagerer på. Det er en navn, en gruppe proteiner. Og gliadin, det er den største bestanddelen i hvete, og så kommer glutenin. Det som er med gliadinet er at det fester seg til tarmcellene. Så irriterer det tarmcellene. Og da skiller tarmcellene ut et enzym som heter zonulin. Og zonulin løser opp forbindelseslinjene mellom tarmcellene. Det heter tight junction. Det er tre sånne ledd som fester alle tarmcellene sammen. Og så tarmslimhinna vår er bare ett cellelag. Og så ett cellelag mellom tarminnholdet og blod. Huden vår har mange cellelag, ikke sant? Her kan vi scratche og skrape og gjøre hva vi vil. Og i tarmen blir veldig lett skadet. Og når vi da spiser gluten, og glutene irriterer tarmslimhinna til å danne zonulin, så løser det zonulinet opp forbindelseslinjene, sånn at hvete hos alle er med på å lage lektarm, som er årsaken til veldig mange problemer. Så derfor så er ikke hvete et veldig bra produkt for oss. Mange sier, men jeg tåler ikke gluten, så tåler man ulike typer gluten, så bare for å si det at rug har skalin, bygg har hordenin, havre har også gluten, men det har ikke noe med gliadin å gjøre, derfor tåler de fleste havre. 80% av de som ikke tåler gluten, tåler havre. Gluten danner sånn nettverk med trådform av strukturer, og det er gliadinet som gjør nettverket tøylig og seit og til en god deig. Og som sagt så utvikler det seg langsomt. Har jeg sagt noe om dette med lektarm og zonulin alt?
Det en del norske professorer som snakker om lekt tarm. Per Brandtzæg, han dessverre død nå, han var også med i GMO-utvalget til vitenskapskomiteen for mattrygghet, og han sa klart og tydelig at endringer i kornet kan føre til irritasjon av tarmslimhinnen og lekt tarm, som igjen kan føre til astma, allergi, problemer i sentralnervesystemet og andre organer. Så man vet det. Alessio Fasano, det en forsker som har forsket veldig mye på sonulin, og de første forskningsrapportene hans kom i PubMed i 2012. Men han har forsket på det lenger enn det. Så hvis dere vil søke mer på det, så finnes det mye stoff på det. Også ved cøliaki så danner man ikke antistoffer mot et bestemt enzym i tynntarmen, og så blir tarmtottene ødelagt. Men vi vet jo også at det jo ikke noe å bry seg om, for det bare 1% som får cøliaki. Det en tarmforsker, en veteforsker som heter Fine, han sier at 82% av alle skandinaver har det genet som kan føre til at du får cøliaki. Men det skal en veldig belastning på cellene til for at cøliaki utvikler seg. Men jo mer belastning vi får, jo flere og flere blir det jo som reagerer og får cøliaki. Men cøliakiforeningen sier at 1% av befolkningen har cøliaki, men ytterligere 7-8% reagerer på gluten med de samme symptomene. Så de har det samme trøblet, men de har ikke mangel på det ene enzymet, så de får ikke ødelagt tarmtotter, men de har akkurat like symptomer. Så alle de som virkelig plages, men som ikke de finner årsak til, de kan virkelig reagere på det. Så vi kan reagere på gluten og andre proteiner i hvete, og da kan vi også få en sånn intoleranse på proteinene, sånn som jeg har på melk. Og det veldig mange som har det på hvete. Det melk, egg og hvete som de tre proteintypene som de fleste reagerer på når de tar test. Og funksjonellmedisinerne nå, det en ny retning av medisinen i USA som jobber med å finne årsaken til hvorfor folk syke og ikke bare knekke ned symptomene. De sier at de inflammatoriske matvarene egg, melk, hvete, sukker, mais og soja. Så hvis folk kan unngå de seks matvarene, så unngår de veldig mye inflammatorisk mat. Men vi vet at å unngå egg, melk og hvete og sukker, da unngår du jo alt som i all mat. Så det ikke noe lett. Men den maten lager inflammasjon i kroppen, og særlig hvis du har lekt tarm, 5 minutter igjen, det går bra. Og nå datte jeg litt ut. Hvor var jeg hen? Kan du unngå de seks matvarene? Takk skal du ha. Hvis du unngår de seks matvarene, så får du lavere inflammasjon i kroppen, og det disse våre moderne sykdommer, sånn som kreft og hjertekar, som inflammasjon, det lavgradig inflammasjon i kroppen. Og når da de seks matvarene som spises mye av, eller rett og slett de fire verste, da, egg, melk, hvete og sukker, de spiser veldig mye av, og når de øker inflammasjon, så det egentlig ikke noe rart at flere og flere får sykdommer som lavgradig inflammasjon. Og det å få disse proteinbitene ut i kroppen som jeg snakker om, som angriper seg immunsystemet, det skaper jo også inflammasjon. For når de skal ryddes opp, så må jo resten av den andre delen av immunsystemet må jo komme og angripe det som da har satt seg fast. Så autoimmun sykdom, definisjonen av det jo at kroppen angriper sitt eget vev. Og hvis du da har proteinrester som setter seg fast i vevet, og det kommer en annen del av immunsystemet og skal spise opp det som har satt seg fast, da spiser jo kroppen på eget vev. Så autoimmune sykdommer veldig ofte matintoleranser. Så derfor skal vi si nei til hvete primært, og særlig den moderne industriveten, og også økologisk. For selv om den hveten dyrkes økologisk nå, så har den også blitt endret fra 60-tallet, så den inneholder også det harde glutenet, selv om du da slipper giftstoffene i hveten når du har den der. Så har vi den VKM-rapporten. Der den ene av to konklusjoner i favør av konvensjonelt. Det var den som kom i 2014 og sa at økologisk mat ikke noe vits å spise av helsemessige årsaker. Hvilket feil, men det kan vi ikke gå inn i nå. Men to av hovedkonklusjonene var i favør av konvensjonelt, og det ene var at hveten hadde mer og hardere protein og bedre egenskaper. Men når vi snakker det vi snakker om nå, så ser vi jo det at helsemessig så jo det negativt. Det jo ikke positivt med det harde glutene. Så egentlig var den ene av de
28 hovedkonklusjoner, så det var to i favør av konvensjonelt. Så også den ene av de to var da i favør av økologisk egentlig. Så hva slags korn bør vi spise? Urkorn, kulturkorn, det har ikke gener som har krysset inn. Det har mykere gluten, og da snakker vi om enkorn, emmer, svedjerug, nakenbygg, havre, svarthavre. Og Dala landvete er en vetesort i Sverige som ikke har blitt endret. Spelt, rug og bygg kan også være endret. Og det som vi skal være litt obs på er å ha et opprinnelig korn uten innkrysset gener. Og de som jobber med urkorn sier at de aller fleste menneskene, selv om de ikke tåler gluten, tåler og har veldig godt av surdeigsgjæret brød som er lagd med mer opprinnelig korn. Så hva slags brød er bra å spise? Kulturkorn som har ligget i vann lenge, ikke sant? Det har jo også fytinsyre som skal frigjøre mineralene. Så bør det være surdeigsgjæret langtidshevet, så du får deaktivert denne fytinsyra, og at vi får lettere fordøyelige proteiner, og at karbohydratene også er nedbrutt og omdannet til melkesyre. Og da er også det brødet rikt, veldig rikt på organiske syrer. Så hvis vi spiser langtidsgjæret brød med lite gjær, mel som er malt av hele kornet, og flatt brød, av kulturkorn uten hevemidler, knekkebrød med kulturkorn, havre og frø uten gjær, potetlefse med bygg eller annet mel, bokhvete og hirse, som også kan være alternativer. Og så er det også, det her er jo korn vi kan spise som ikke skader oss. Vi ser det er mange alternativer når vi først blir bevisst hva vi kan spise hvis vi vil unngå den verste hveten. Men det er også ulike meninger om hvor mye korn vi tåler. Dere vet den her low carb, high fat-dieten for eksempel, så sier vi skal ikke spise korn i det hele tatt. De gentestene som tas nå sier at nesten alle skal ha ca. 50% karbohydrater. Så noe korn er bra å spise, men det er jo også karbohydrater i frukt og grønnsaker. Men her er forskningen uenig, men vi har nå gjennom såpass lang del av historien spist korn, og når de da fleste tåler ordentlig korn, så kan i hvert fall de som spiser det, spise det. Men har du først fått en glutenallergi, da kan det være vanskelig for deg å tåle korn med mykere gluten også. Så det viktige er jo å forebygge det. Så hvis man er frisk, så begynn å spise ordentlig korn da, og ordentlig brød. Sånn at man slipper å bli dårlig. Så jeg har lyst til å si litt om fordøyelsesproblemer. Jeg har laget et nettkurs om fordøyelsesproblemer hvor vi tar opp det her. Så hvis noen er interessert i det, så kan de være med på standen og høre mer om det. Og også en link, men da kan vi ta det. Så da skal jeg bare si at husk at tarmen er våre røtter, og så skal jeg takke for meg.